Dere får forklare litt hvor vi er enn dere da. Hæ? Jørgen, du vet hvor vi er. Vi er i Bjørndal. Bjørndal? Ja. Det er... Mer enn det vet vi vel stort sett ikke. Det er første elvekryssinga. Hvordan føler du deg før aksjon? Jeg er veldig fokusert på oppgaven og litt redd. Litt redd? Nei, jeg er ikke redd. Det er ganske normalt. Jeg er veldig fokusert og klar for oppgaven. Jeg skal gjøre mitt beste. Da har vi fått på oss lettere utrustning. Matleif har fått på seg en liten sekk. Nå skal vi ned og sprenge litt. Gleder du deg, Patrick? Det var så mye. Herlig. Der! Det vi ikke trappa med. Ja, han må lytte opp, da.
Da vi på vei opp igjen. Og det veldig bratt. Nå har det da begynt å snø. Hva synes du om det, Martin? Ja, flott! Ja. Naturen viser seg fra sin beste side her vi går, ute i skogen, overfor Vemork og Rjukan sentrum. Det gikk snart 10 minutter med snø, og så det blå himmel igjen. Jeg får med at dette bål à la Jørgen og Kjerne. Nå skal vi jo snart ha hamburger og cola. Skal du ha hamburger og cola? Ja. Filme deg i trynet nå, Patrick. Ja. Beholde hans. Skal du ha... Nå gutta fornøyd. Det jo ekstremt. Det Yeah. Ok, nå må du forklare hva det for noe, Martin. Det her, det hjertet til Jørgen, som nettopp har drept. Så nå skal vi spise det. Yes. Det blir bra. Du litt rått. Jävel